Jeg sitter her og hittar etter oralistan. Her som alle årene stande i alfabetiskun ordan. Krafta, kraftagerir. Kraftar, så stendur kraftar gerir. Og så skal jeg taka støvu til, det kraftagerir eller det kraftar gerir? Det kraftarverk? Eller det kraftaverk? Jeg vet at utlendingar sier kraftaverk. Og så fer jeg inn i språtan, og her stendur kraftaverk. Og så det gøy til at det døylige til at jeg har målslitt forstand. Jeg vet hvor måneden i middelen kraftaverk og kraftarverk. Gjørst du kraftaverk, så gjørst du verk, andlig underverk. Vi kreftun, så nekvar krefter som hjelpat her. Gjørst du kraftarverk, så du i samband vi øyna kraft og hon virkar jøgn til. Hatte essenseren og immunen av sånn her, og her spyrir jeg slett ikke språten etter, ikke bare hva språten sier. Språten bare græstra. Jeg har ikke græstra i høyden, jeg har en høylig i høyden. Gjør det Jesus kraftaverk, eller gjør det han kraftarverk? Ja, jeg kunne gjøre til at han gjør det kraftarverk. Oansett språten og førjamalstadetene fråskaparsetten sier, tar vi ikke spurt etter. Jesus gjør det kraftarverk. Og i Guds rydde tåsa vi om, og vi som Guds bøten kunne gjøre, hava kraft, finne mått, vald, kraft til å gjøre, kraftarverk. Gandakallar torgjera kraftaverk. Og det tog utlendingar tog som kraftaverk. Her alt gandakallar, her alt fullt og i eversvåme vi gandakjettlingon og gandakallon her norre. Og hever nok også vært i fargen i gamle tog. Men så du, og i Guds rydde her det arvise. Vi har ikke samband vi krefter, vi har samband vi øynakraft. Og den kraften Guds kraft, høyla i anden. Hvis vi tenker på kraft, så det såleis at ja. Ja, hva som du sier her? Menneskesånen sitant vi høyre hånd kraftar. Kraftar. Ja. Vi måtte kraftar. Sa du? Vi høyre hånd Guds kraftar. Kraften som vi tar ved å gjøre, hun øyn, til høyla i anden. Henda under og krafta gjør Guds rydde, så det ikke nekvar krefter som kommer sammen, lukka som ønglar og sånn ekka. Nei, til annakvart Guds kraft, og hun øyn, her ikke pluraliteter ut hui. Guds kraft øyn. Vi høyre hånd Guds kraftar. Og her som Guds høyla ande her kunne hende under. Jesus sier om evig Guds kraft, Guds fingre gjør kraftaverk tikkara middelen. Kraftarverk tikkara middelen. Guds fingre til øyn finger, øyn kraft. Og i tog myrsko sverene, altså i djevelsens rydde, her tåsa det om åndsmakter, krefter, til og her som ytler andar gjera kraftaverk, her mot har samla seg saman, fløyre, og tar manipulera og virka et kraftaverk. Det vil si her nekvar krefter som kommer saman,
og gjør okkurt ussaligt kraftaversk. Men her som Guds rike her henda kraftarversk, tog at måneden mellom krafta og kraftar, krafta flere krefter, kraftar ein kraft. Tog velger jeg, ta i ferdig jøkken her og finstemme her i teksten, så sier jeg, altså jeg sier her krafta gjerer og kraftar gjerer. Nå hadde jeg sagt krafta gjeren her skulle brøydes til kraftar gjerer. Og i ødlom føren, hvis det er Guds kraft, det en gandakattler som gjer krafta gjerer, ja, så kan det standa krafta gjerer. Kraftarversk, det samme her, det en gandakattler, så kan det være kraftaversk. Her sender kraftaversk 6-4, kraftarversk 6-4. Så jeg er ferdig i jøkkenen til dette her, at hittet hvor en ønstykken føre, og finstidlet her, så det blir rett. Så er det til måneder i middelen øyne bygda-stevno og øyne bygdar-stevno. Er det en bygdar-stevna, så er det en bygd som heldur enn stevno. Er det en bygda-stevna, så er det 2 eller 3 eller 4 eller 20 bygder som har sliset sammen om å halde enn stevno. Hatta void kanskje ongen, men hatta void det. Ja, hatta void det. Tog betur. Fyrsta dømi jeg skriver jo her krafta gjerir. Han tess vegna som tæner til tykkara andan og virkar krafta gjerir tykkara mittlun. Hatta fyrir jeg brøyta til kraftar gjerir. Du hatter Guds kraft, hon ein. God hever ikke krefter, andliga krefter, åndsmakter. God brukar på en dans som ikke åndsmakter. God brukar ikke etlar andar til å gjøre sunni under. Nei, her det ein kraft, og den kraften personer høylags anda. Så får jeg til det neste tilfelle her. Det her i oppenberingene. Og djaure som var tidsi, og vi hånden den falske profeteren, som virka i krafta gjerir. Hatta lett i standa. Tog at det som falske profeteren, han virkar krafta gjerir. Han er ikke i samband med Guds kraft. Her ytler andar og djevelen, som djev hon sunna krefter, og han virkar krafta gjerir. Vi åndsmakton, ytlun anton, gjer så vel. Pluraliteteren ikke ui, altså måneden mittlen 8 kraftaversk, eller 8 kraftarversk og 2 kraftarversk. Det ikke ui hos nekva krefter, men det hos nekva versk. Altså 8 kraftarversk, 2 kraftarversk, og i Guds rydje. Men i djevelsens rydje, her det 8 kraftaversk og 2 kraftaversk. Så her i Johannes 6:2, her det såleis, og en mykje mannfjöld fyllt i honom av tog at jeg så hans herra kraftarversk. Ikke kraftaversk, men kraftarversk. Han sa kraftarversk, og det flere kraftarversk som han gjør det. Ja, og tøymen det var sjukefångt. Han sa kraftarversk, altså flere. Tog jeg til ein kraft, men mångversk. Mång kraftarversk, vi øynare kraft, som Guds kraft, gjør vel. Åpenberingen 13:14. Og vidt løyer tar som dvaljast av gjørende. Vi bruker noen her som kraftaverskunum. Vi bruker noen her som kraftaverskunum, som han legger mått til å gjøre. Her det krafta. Tog at høyre djevlandar, virkande kraftaversk. Kraftaversk. Ja. Men hese førene skulle alle rattast til kraftargjerer, kraftarversk, kraftarverskene, ta vær avur kraftaverskene. Vi arbeider vi åndsmakten. Nei, det Guds ande som arbeider jøkken okkon.
og han øyn, og god hever øyna kraft. Amen. Jesaja 11:2. Og ande Herran skal kvøyle opp honom, ande visdoms og vits, ande ras og kraftar, the spirit of counsel and of power, ikke of powers, ikke ande ras og krafta, men kraftar, Guds kraft øyn. Antikrist stendur så Daniel 11:38. Men ui sønne støvu skal han høyra god krafta. In his estate shall he honor the God of forces. Og en god kvann hans herra fedrar kjendu ikkje. Ja. 4 Tim 8:6. Ty god er ikkje givi okkon anda øtta, men kraftar. Ikkje krafta, men kraftar. Høylei andin ande kraftar. God er givi okkon anda kraftar. Tu gjerra vid kraftarverk, eller rettare sagt, han ujøknon okkon. Han gjer ikkje kraftaverk, men kraftarverk. Guds ord sjålt upplyser det, ber det fram ur ljus til en lysande. Og sjålt hesten måneden kanskje ikke skjønnligur i enskun og griskun, men han blir skjønnligur i førskun. Her er ein bøkstav som gjør månen, er det krafta eller er det kraftar? Ja, man spyr Guds ord, og til lærer ein. Så finner man det av det. Hebreabrev 8:3. Hver verande bjartløysen av dord hansara, og uttrykkjelige mynden av personlig hansara, og haldande opp i ödlun tinkun vi åre kraftar suinar, by the word of his power. Ikke powers, god er ikke krefter, han hever øyna kraft. Sars du, tja god er det alltid øyt, ratt, og mong forkjerst. God hever øyna ratta biblio, og det finnast mengar forkjerstar, og enskun øyne 300, men øyn rødt. Øyn rødt. Somleis hever god øyn anda til høylai anden. Djevelen han hever mengar andar, og tar andaner idler andar, fallner ønglar, djevlar. Ja. Så god, her er det høyleir ønglar. Men tar virker ikke kraftaverk. Høyla av ønglarne virker ikke kraftaverk. Nei, Guds ord lærer dere klart til at det er høyleir anden som virker kraftaverk gjør noen.